mye. Og jeg skal skrive bare følgende. Side 278 og 279, så skal jeg egentlig skrive opp igjen det som vi skrev forrige gang, på en litt mer oversiktlig måte. Side 278. Både for serielån og for annuitetslån så gjelder den generelle sammenhengen her mellom disse størrelsene. Terminbeløp, avdrag og rente. Så vil jeg bare på A-serie. Så fant vi tidligere at RN-serie. Er det noen som husker det? Er det noen som husker den formelen? K0 gange R N pluss 1 halve. Så vi hadde en formel for renta i seriesammenheng. B. Annuitet. Skal bare skrive opp resultatet nå først, og skal jeg forklare, prøve å redde meg litt inn igjen. Eller la meg ta og gjøre det sånn som i stad. Det der gjelder for begge to. Men hvis det der gjelder, så kan vi i annuitetssammenheng si det at, i for så vidt i begge sammenhenger, kan vi si det at hvis vi tar ikke bare ett terminbeløp, men hvis vi tar alle terminbeløp, så må det være lik summen av alle avdrag. Alle avdrag. Pluss, ikke bare renta den ene termin, men hele renta. Total renta, om du vil. Og som sagt, hvis vi kjøper denne, som gjelder på hvert terminnivå, kjøper dere da også det her. Kjøper dere den? At alle terminbeløp, det må være lik alle avdrag pluss hele renta. Enig? Og det er denne vi skal finne. For et serielån, som det her, hva er det som er konstanta? Avdrag, ja, det stemmer. Serie. Serie konstant. For et annuitetslån, hva er det som er konstanta? Ja, så kaller jeg bare an konstant. Så det er denne karen. Når vi er her, nå er vi på annuitet. Og hvis hver terminbeløp kaller vi K, og vi skal betale tilbake det her på N terminer, hva er da alle terminbeløp? Det blir N gange K. Er lik. Hvis du har et lån, og vi kaller det lånet K0,
Og når du har summen av alle avdrag, da er lånet innfridd. Så summen av alle avdrag, det er jo størrelsen på lånet. Så hvis du låner 10 millioner, så når du, la oss si at vi skal bruke 30 år da, på å betale tilbake 10 millioner til en bank. Skal bruke 30 år på det. Når de 30 årene har gått, da har du tilbakebetalt dine 30 millioner. Da summen av de avdragene du har betalt de 30 årene, lik 10 mil. Da har du innfridd lånet. Så det, summen av alle avdragene er jo bare K0, altså lånets størrelse. Pluss. Men du slipper ikke bare å betale tilbake lånets størrelse. Du må dessverre også betale rente til banken. Den totale renta over de 30 årene, jeg har ikke anelse hva den er, men la oss kalle den bare R da. Og du skal betale den over 10 år, eller 1 år. Og det her dreier seg ikke om serie. Det dreier seg om annuitet. Den her er ukjent. Den er ukjent, den vi skal finne. Den der kjenner vi jo, for det er jo lånets størrelse, 10 millioner eller hva det skulle være, den kjenner vi. Den der kjenner vi, for det er jo bare antall terminer vi skal betale tilbake lånet på, for eksempel vi skal tilbake betale lånet i løpet av 30 år. K-en er ukjent da, terminbeløpet. Eller har vi en formel for det? Vi har en formel for den her. Som vi kjente til, som vi kjente lenge. La oss bare sette inn den da. Og den formelen kan jeg kladde her for dere. Den gjør for annuitet at hvert terminbeløp er da K0 gange R1 minus 1 delt på 1 pluss R oppe i Nils. Terminbeløp. Og det er konstant når det er annuitet. Så du betaler samme terminbeløp hvert år i 30 år. Ja, men da satte vi K-en inn her da. Er dette her den totale renta du betaler i hele tilbakebetalingsperioden? Ja eller nei? Ja, det er rett. Det er hele renta. Med andre ord, vi har en formel dersom vi har den ene type lånet, serielån, gitt ved det her. Det var summen av geometrisk rekke. Det trenger vi ikke huske på, for det er at formelen står jo i formelsamlingen, så vi får lov å ha med på eksamen. For annuitetslån så er det annerledes, for da er det en annen ting, annen størrelse, som er konstant, og da blir dette formelen for den totale renta.
to forskjellige situasjoner, to forskjellige formler. Felles for begge to er på en måte oppbyggingen av at du har alltid et terminbeløp, du har alltid et avdrag, og du har alltid en rente. Det gjelder for begge to. Men den ene så er det ene konstant, og den andre så er det andre konstant. La oss regne på et eksempel slik at vi skjønner hva det her dreier seg om. Og la oss da se på side 280 blank, og så ser vi på det. La oss se på eksempelet fra side 250 en gang til. Det vil si eksempelet angående kjøp av en leilighet, ja. Men denne gangen skal lånet tilbakebetales ved annuitet. Denne gangen. Altså den andre type lånet. Ellers er betalingsbetingelsen de samme. Altså, du trenger 1,9 mil, og du skal betale over 30 år, og renta er 5% over hele perioden. Og det vet vi er avgjørende. Vi er nødt til å ha den samme konstante renta. Eksempel, side 280. Og da har jeg lyst til å skrive opp i det vi har her. Altså, det er K0, er lik 1,9 mil. Renta er 0,05. Og vi skal betale tilbake over 30 år. Så summen av alle avdragene over de 30 årene må summeres opp til 1,9 mil. Summen av alle avdragene er 1,9 mil. I tillegg til det så må vi dessverre betale det greia her. La oss se hvor mye eller hvor lite det er. Og da er spørsmålet. Hva er det årlige terminbeløpet? Finn K, terminbeløp. Altså, vi skulle finne det her, det årlige terminbeløpet. Og for et annuitetslån, så hva kan vi si om dette her? Er det en variabel eller er det konstant? Det er konstant. Og her er N lik 30 år, og her er terminbeløpet konstant. Ok? Da har vi en formel for det. Og da bare bruker vi den formelen som ja, jeg ikke har skrevet opp et sted, men som vi har i hodet. Det er K0 gange R delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss R i NT. Er lik, og nå setter jeg inn tall. Først formel, og så tall. Og gjør det litt brutalt nå, bare skriv svaret. For vi har gjort flere ganger. 123,598. Nok. To strekk foran, to strekk bak. B. Hvor mye betaler du i rente totalt i løpet av disse 30 årene? Totalt. Hva er det som står her? Hele renta, den totale renta, og den var ukjent for oss på det tidspunktet her, derfor kalte vi det bare for R. Annuitet, gitt at vi skal betale tilbake over 30 år. Derfor har jeg en indeks N der. Så det her N der er antall år vi skal tilbakebetale lånet vårt på, som her er 30 år. Da har vi en formel for dette. På samme måte så vi har en formel for den totale renta i seriesammenheng, som er det her. Så har vi en renta for den, har vi en formel for den totale renta i annuitetssammenheng.
Siden dette her dreier seg om annuitet, så det den formelen vi skal bruke. R an n er lik K0, og så en kjempeparentes. Nils gange Ronny 1 minus 1 del på 1. Er lik 1,9 1, 2, 3, nok gange, og så en kjempeparentes 30 år gange 0,05 delt på 1 minus 1 delt på 1 oppover 30 minus 1 er lik total rente akkurat sånn som den formelen her står, hele renta eller total rente det det vi har svart på. Så legg merke til at det betyr noe, hva skal jeg si, hvordan vi formulerer spørsmålet. Total rente i løpet av disse 30 årene, hele renta som blir dette. Har du ikke trekk fra det du løper fra hele lånesummen for å betale 1,8 millioner renta? Det var et veldig godt spørsmål. Spørsmålet var, jeg skal si det så alle hører, må du ikke trekke fra summen? For du betaler ikke 1,8 millioner renta. For du må trekke fra, hvordan sum? Det var et veldig godt spørsmål. Hva slags sum har du lyst til å trekke fra her? 1,9? Ja. Men da, hvis du har 1,8 minus 1,9, så får du minus 93.000. Nei, altså 1,9 minus. Ja, og da får du pluss 93.000. Ok, og da, veldig godt spørsmål. Dette er et kanongodt spørsmål. Så spørsmålet er, i løpet av 30 årene, betaler du 1,8 millioner i rente, eller betaler du 93.000 i rente? Det er et kjempegodt spørsmål, og jeg lyst til at dere skal svare på det spørsmålet. Jeg vil presisere spørsmålet en gang til. I løpet av de 30 årene, du bruker 30 år til å betale, til å betale tilbake 1,9 mil. Har du i løpet av de 30 årene betalt 93.000 i rente, eller 1,8 mil i rente? Da har jeg lyst til å ta en håndsopprekning. Hvor mange mener at du har betalt 93.000 i rente i løpet av de 30 årene? Hvor mange mener at du har betalt 1,8 mil? Det er et veldig godt spørsmål. Og svaret er, dessverre, du betaler 1,8 mil rendyrka rente, penger du aldri får se igjen. Med andre ord, du betaler nesten like mye i rente som lånet selv. Er det rart bankene tjener penger? Så, jeg mener, en leilighet til 1,9 million, du får nesten ikke det i dag. Da får du en liten leilighet. Du får det, men det er liten. Så å kjøpe en leilighet til 1,9 million i dag, det er definitivt ikke uvanlig. La oss si at du har en inntekt, en vanlig inntekt, og du bestemte for å bruke 30 år på tilbakebetale 1,8 mil. Nei, 1,9 mil. Da betaler du så mye i rendyrka renta. Penger du aldri får så igjen. Du får trukket av på skatten. Ok, greit. Du får trukket av på skatten. Så det er helt rett. Det er et lite større regnestykke, men vi ser her kun på lånet som sånn. Og så glemmer vi at vi trukker fra skatten. Det er et poeng.
dere som økonomer, da kan du arrestere meg av og til. Jeg er matematiker, vet du, og da men hvis jeg heller utenfor det med skatten, da, det helt rett. Dette har mye penger. La oss se om vi i stedet for hadde hatt et serielån og gjort det på den måten. La oss se hvordan det var i stedet for. Og la oss se tilbake på det vi så på side 251. Det kan jeg gjøre for dere, så det er deres lapp. Men her ser dere at det her, akkurat samme betingelsene, 1,4. 1,4. Så den her 1,4, hvis vi tar det på serielån, mens her er det annuitet, så 1,8. Men i begge tilfeller så er det fryktelig mye penger. Det er nesten like stort som beløpet selv. Altså det betyr at du må nesten betale dobbelt tilbake. Så det er ikke helt riktig, ja, men nesten, hvis du tar opp 2 millioner i lån, må du nesten betale tilbake 4 til banken. Men hvorfor er det her litt mindre rente enn den der da? Da må du bare velge det her da, så det gir best, eller? Den her var jo 1,4 mil. Og den her er 1,8 mil. Skal vi velge serie da, eller? Det kan vi gjøre. Men saken er det at grunnen til, hva er grunnen til at vi betaler mindre rente her enn der nå? Hva er grunnen til det? Ja. Du betaler lånet fortere her nå. Så du betaler mer avdrag fortere på et tidligere tidspunkt når du gjør i serielån, og når du betaler tilbake litt hardt og brutalt i begynnelsen, så får du mindre rente. Slik at man, det som er problemet er at da må du betale et større terminbeløp her nå. Og det er ikke sikkert du har noen penger til disposisjon på et tidlig tidspunkt. Slik at du har ikke mye penger å pumpe inn i lånet. Når det er mye i lån, så er det lurt å betale mye tilbake for å få i hvert fall lånet litt ned. Så hvis du har mye penger i begynnelsen, så pump inn mye stort terminbeløp, slik at du får fort tilbake betale lånet. Og da blir litt mindre rente, 1,4 mil. Men det er ikke sikkert du greier å ha kapital eller inntekt til å kunne betale mye avdrag i begynnelsen når lånet er høyt. Det er ikke sikkert du har penger tilgjengelig til det, så du har ikke mer enn det du akkurat trenger. Da må du, litt tullete sagt, ta litt mer tid til hjelp og betale nesten bare rente i begynnelsen, og så nesten ikke avdrag. For noe som heter avdragsfritt lån, stemmer ikke det? Det betyr at du bare betaler rente. Så du går ikke nedover lånet ditt engang. Men her da er det litt mer forsiktig i begynnelsen, og da har du mer tid på å betale mye rente, og da blir den her 1,8 litt mer, og den litt mindre. Kan du si at du regnet ut på kalkisen? Du fikk det ikke til å stemme? Ok. Men da gjør vi da 1,9 mil, og så setter vi inn 30 det der. Hva du fikk, da? 170 000. 370 000. Ja, det er helt sikkert feil da, men vi kan se på det. For det som er, det er et veldig bra poeng det. Og jeg tror vi vet hva feilen dere har gjort. Og følg med hva jeg sier nå. Hvis dere kommer bort til det her på eksamen, og dere skal gjøre det her på kalkis, hvor er det parentesen skal være på kalkisen da? For jeg tror det er sånn, her trenger ikke parentes, men 30 delt på 0, den der parentesen må være der når det er kalkis. Det ikke blir det feil. For du må ha 1 minus på pam, det skal deles på det her. For du ser at hele det dyret der skal deles på dette. Så det var kjempebra at du sa dette, for jeg tenkte ikke på det. Kanonbra. Og det der er mange som har gjort feil her i sitt. Du er nødt til å ha en parentes her på kalkis.
I håp at alle sammen fikk med seg dette her. Regn den oppgaven her, alle sammen her og nå. Tro meg, det vel anvendt 5 minutter. Regn den oppgaven her, sett inn tallene og se om dere får 1,8 mil. Alle sammen her og nå, inn på kalkisten. Ja, først nå. Det jeg vil ha gjort. Jeg vil ha startet her. Skal jeg faktisk gjøre det her faktisk på tabla sammen med dere. Skal jeg vise dere hvordan jeg vil ha gjort det. Først så har jeg vel tatt 30 ganger, ser dere dette her? Oi, sånn. Ja. Nå ser jeg ikke noe. 30 ganger 0,... Nei, vil jeg ikke det. 30 ganger 0,05. Sånn. Jeg håper dere ser dette. Del på parentes. Og så blir det en stor sånn parentes, kan du si. Og så inni her skal denne komme. Og da blir det 1 minus 1 delt på parentes 1 pluss 0,05 opphøyd i, hva det var? Til 30. Sånn. Sånn, ja. Da har jeg gjort en liten feil sånn der. Der. Og så 1 minus den der først. Så blir det sånn. Delt på den, ja. Så blir det 1 minus den. 1 minus sånn. Og så ser du den parentesen der matcher med den parentesen der. Så det jeg regner ut nå som står på, det er å regne ut dette leddet. Og det skal trekkes fra 1. Og det her skal trekkes fra 1. Og da har jeg regnet ut dette leddet. Og det leddet der skal ganges med 1,9 mil. Da setter jeg en kjempe parentes der igjen, en parentes der, og en sluttparentes der, og det der skal ganges med 1,9, 1, 2, 3, gange. Der får du 1,8, og det stemmer. Ja. Jo, ikke, nei, ok. Nei, det kan hende at det er litt fra kalkis til kalkis, men det du ser, det kan si da. Han sier at det ikke er noen forskjell. Men du er nødt å ha den parentesen der, og den parentesen der. Den blå parentesen der, det mener jeg er den der, og jeg mener du må ha den på en kalkis. Hvis de ikke hadde hatt den parentesen der, da mener jeg at du får feil. Fordi at du ser at det er 0, altså 30 ganger 0,05, det skal deles på dette, hele det dyret. Og det må kalkisten fatte, og da må du ha en parentes. Og når du har regnet tallet der, da skal du trekke fra 1, og hele dyret der skal ganges med 1,9. Og da spør jeg spørsmålet, hvor mange fikk 1,8 her? Ok, men greit, da er det... Jeg mener at dere gjør ting dere ikke vet, for at hvis ikke, så blir dette her 30 delt på... For hvis ikke, så blir det her 30 ganger 0,05 delt på 1 minus dette. Ja? Ah, det er forklaringen.
Og la meg si det høyt så alle hører det. Noen kalkis har blitt så god på display i dag at du satt opp faktiske brøkker. Og hvis du satt opp faktiske brøkker, altså at det en sånn skillelinje som det her, hvis du kan se gode kalkiser, parentesen der. Veldig bra kommentar. Vi har for så vidt ikke en noen eldre kalkulator, og vi har en sånn annen kalkulator som gjør det på den måten her, som ganske avansert. Men de gjør det på den måten der. Det avhenger av smak og behag. Hvis du ikke har en sånn brøkk som det her med forskjellige etasjer, da må du ha den blå der. Så på skjermen her så må jeg ha den blå parentesen. Det er ikke noe valg her. Men hvis du har en sånn annen displaykalkis som noen av dere har, som faktisk har en sånn etasjestiller, og har flere etasjer, og ikke bare en linje, da slipper dere litt billigere unna hva parenteser angår. Bra. Jeg tror det her var vel anvendt til 10 minutter. Det siste jeg skal snakke om i dag er det som står på side 282. Da kan vi slå det på side 282. 282. Ja, jeg lurer på å gjøre det enklere, faktisk. Det er 5 minutter igjen, så jeg foreslår det at neste torsdag, eller nå på torsdag, så tar jeg kontinuerlige fordelinger, nei, kontinuerlig renteformel. Så skriver jeg bare en avsluttende kommentar den andre timen på torsdag med kapittel 8, litt med Lagrange og sånne ting, bare en generell orientering, og så er vi ferdig. Det betyr at den der Lagrange-oppgaven som vi har på øving 6, de utgår, i hvert fall får de status som frivillig. Og det betyr at hvis dere får en Lagrange-oppgave på eksamen, så kommer alle til å bli lykkelig, for det kommer til å bli nesten bare et ja-nei-spørsmål. Så da foreslår jeg det at vi tar oss en velforkjent pause, og så blir jeg etterpå og hjelper dere med øving 6.